Ok, så dette er min matlagningsvideo, og jeg skal lage pasta med tomatsaus og kjøttboller. Grunnen for at jeg lager dette er både fordi det er godt, sunt, og at det gir god energi til både trening og kamp. Denne retten gir deg både en god del karbohydrater. Den gir ikke så mye fett, den gir litt, for liksom, man trenger fett i kroppen for å liksom holde seg i gang. Men den gir også mye protein for å bygge muskler på grunn av kjøttet. Grunnen for at jeg valgte dette måltidet er fordi det gir mye protein, det gir mye karbohydrat, og proteinet trenger jeg personlig som keeper for å bygge mer muskler og få en enda større fordel i kamper og treninger, som jeg vinner lettere dueller. Når jeg spiser mye protein eller kjøtt, så vil jeg få, altså musklene vil da bli større fordi proteinene bygger og reparerer celler, eller det vil si at hvis jeg spiser pasta med kjøtt, eller kjøttboller, så vil den proteinen i kjøttet gjøre at jeg kan kunne hoppe enda høyere, eller løfte tyngre, men ikke sånn veldig, men det vil hjelpe deg, fordi du har proteinene som vil hjelpe med å bygge muskler og gjøre deg sterkere. Karbohydratene er der for å gi deg mer energi, mer krefter, så du kan holde ut enda lenger på treningene. Og ingrediensene er kjøttdeig. I stedet for å bruke kjøttdeig skal jeg bruke karbonadedeig, fordi jeg skal ha mindre fett og gjøre det mer sunt. Så klart er det pasta, så jeg skal bruke grov pasta for å gjøre det enda mer sunt. Så er det parmesan, hvitløk, salt, svart pepper, matolje, hvitløk, tomat, tomatbrød, sukker, kjøttbuljong og basilikum. Og det er egentlig alt. Og her på venstre så ser du også det jeg skal gjøre, eller hvordan det skal gjøres å lage pasta med tomatsaus og kjøttboller. Hallo, og nå er jeg på kjøkkenet, så jeg skal bare starte veldig kjapt. Her så ser du alt av ingredienser, hva det gir av næringsstoffer per 100 gram. Så det var det. La oss starte. Og her kan du se alle matvarene og redskapene du skal bruke for å lage denne retten. Ok, nå har jeg tatt opp bitte hansker, fordi vi har brukt de andre hanskene på kjøttet, for å ikke få bakterier på osten og noen av de andre ingrediensene. Så måtte vi ta bitte hansker. Så det vi skal gjøre nå er å dele den løken her i 4. Sånn. Så bruker vi 1 felt av hvitløken. Det her. Sånn, og så vi skal bruke sånn hvitløkspresse til hvitløken. Så legger vi det andre til side. Legger hvitløken oppi. Klemmer sammen. Og presser ut hvitløken i kjøttdeigen. Sånn. Så legger vi den her i vasken for å vaske den senere. Neste vi skal gjøre nå er å ripe ost. Let's go! Let's go! Nå skal vi ha oppi bitte litt av. Knuser det. Så har jeg litt grann pepper. Sånn. Og da er deigen ferdig, som dere kan se. Og da skal jeg bare kna den og blande alt sammen godt. Yeah, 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 yeah.
Nå skal vi ta og steke kjøttbollene i ovnen for å få de ordentlig gjennomvarme og gjennomstekte. Nå skal vi begynne på sausen, og da starter vi med å finhakke basilikumen. Så skal vi finhakke hvitløken. Ok, da er vi ferdig med hvitløken. Det skal vi ta og varme det i hvitløk først. Nei, varme det i olje først. Bare et olje i? Nei. Da skal vi ta litt olje i. En spiseskje. Cirka. Jeg trenger ikke måle bare. Ok, da tar vi en spiseskje. Sånn. Skal du basilikumen oppi også? Nei. Og først er det bare løken som skal oppi. Løken skal være der til den får en fin brunfarge. Ok, nå har løken fått en gyllen farge. Nå skal vi ha oppi 1 spiseskje tomatpuré. Vi skal ha oppi en halv boks med tomat, hermetisk. Sånn. Så skal vi ha oppi litt sukker. Ikke mye. Sånn. Deretter skal vi ha oppi 1 teskje buljong, kjøttbuljong. Sånn. Nå tar vi og har oppi basilikumen, som siste ingrediens. Sånn. Nå må jeg bare få sendt alle videoene på Facebook. Du kan bare stå da. Så koker du på. Ok, nå skal den her bare stå og hvile litt. Så skal vi ta og koke pasta. Ok. Da bruker vi grov pasta. Så, det var det. Setter vi på lokket. Og så tar vi og vasker på nytt. Da er pastaen ferdig, så vi har oppi pastaen. Så tar vi sausen. Og helt til slutt så legger vi på kjøttboller. Litt parmesanost. Og helt til slutt
basilikum. Og der er retten ferdig. Sammenhengen mellom mat og eller ernæring er sammenhengen mellom mat og trening eller kosthold og helse. Så tingen er at hvis du spiser dårlig fordi det er for lite karbohydrater, fordi det er for lite fett og protein, så vil ikke kroppen fungere fordi den får ikke inn det behovet den har. Så for eksempel hvis det er en utøver som trener mye og er avhengig av protein og karbohydrater, så må du sørge for at du får i deg nok av de næringsinnholdene for å kunne funke på trening og yte maks. Hvis du spiser pølser før kamp, eller Grandiosa, eller tar en burger på Mac-eren, så vil du ikke i nærheten få nok av de næringsstoffene du vil trenge for å yte maks og prestere best på kampen.